om fullføring og frafall i lektorutdanning for trinn 8-13. Mitt navn er Inger-Lise Kalvikne Store, og jeg er prosjektleder for evalueringen av lektorutdanningene. I dag skal min kollega Pål Bakken legge frem funn fra sin analyse av registerdata og data fra spørreundersøkelsene NOKUT gjennomførte i begynnelsen av 2020. Dette datamaterialet en del av kunnskapsgrunnlaget til den sakkyndige komiteen, sammen med selvevalueringer og refleksjonsnotater fra lektorutdanningene og de digitale institusjonsbesøkene komiteen gjennomførte i høst. Men vi ønsker også å dele analyserapporten med dere, og vi håper den kan være til nytte i arbeidet med fullføring og frafall. Vi har prøvd å sende rapporten ut til alle som skulle bli med i dag, men den blir også publisert på nettsidene våre på mandag, så hvis du ikke har fått den enda, er det ikke lenger vent. Etter at Pål Bakken har presentert analysen sin, får vi en kommentar fra Jonas Bakken, som leder lektorutdanningen ved Universitetet i Oslo. Vi setter stor pris på at han har sagt ja til å bidra her i dag. Vi tar videoopptak av presentasjonene til Pål og Jonas, slik at vi kan legge det ut på nett, men ingen av dere andre deltakere vil være synlige i den publiserte videoen. Dere kan gjerne legge inn spørsmål til Pål og Jonas i chatten underveis, og så tar vi en felles runde med spørsmål og svar etterpå. Resten av webinaret har vi satt av til diskusjon og erfaringsdeling i grupper. Vi ser at flere utfordringer finnes i ulike versjoner ved mange av institusjonene, og at det er mange interessante tiltak det vil være fint å få løftet fram og diskutert. Vi kommer til å be gruppene ta notater på Padlet, slik at vi kan dele det med komiteen og med dere etter webinaret. Vi har også med oss komiteens studentrepresentant, Julia Granitz, her i dag. Vi tar en liten pause i innspurten med masteroppgaven sin og gleder seg til å fylle diskusjonen med dere. Når Zoom fordeler dere i grupper, skal vi prøve å unngå å få hele grupper med NTNU-folk, for eksempel. Så det er da fint om dere alle kan legge inn i navnefeltet her hva for en institusjon eller organisasjon dere tilhører. Da tror jeg vi får en spennende og produktiv fredagsmorgen. Jeg setter over til deg, Pål. Ja, takk for det. Da skal jeg prøve å dele skjerm. Og ja, jeg skal fortelle om denne analysen vi har gjort av frafall, forsinkelse og fullføring. Og det blir jo mest vekt på frafall og fullføring, fordi vi har egentlig ikke så mye data på forsinkelse, og i hvert fall som jeg tenker da, utifra de tallene vi har samlet inn og fått analysert, så er kanskje også frafall mer av et problem enn forsinkelse. Det er muligens andre har noen synspunkter på det, men sånn er det nå, i hvert fall fra mitt ståsted. Litt overordnet om evalueringen først. Det er jo 5 evalueringstema. Altså, det kan tenkes at alle dere kjenner det her veldig godt, så derfor så går ikke det så veldig detaljerte verk, så jeg leste opp alle temaene. Men det er jo sånn, vi har de 5 evalueringstemaene. Og fullføring og frafall er jo ikke et eget tema. Men samtidig så er det jo nevnt som et underpunkt eller underspørsmål til det første temaet. Og så har vi jo sett at institusjonene, høyskolene og universitetene, er jo opptatt av frafall og fullføring. Det så vi i kartleggingen vi gjorde før evalueringen, men også i selvevalueringen og i diverse intervjuer vi har hatt med institusjonene, spesielt institusjonsbesøkene. Så ser vi også at lektorutdanningen har jo høyere frafall enn mange andre, de fleste andre, lange profesjonsutdanninger. Så det er en del grunner til at vi ser litt nøyere på akkurat det med frafall og fullføring. Kort litt om hovedelementene i evalueringen. Vi hadde en ganske bred innspills- og høringsrunde i forkant. Vi har en sakkyndigkomité, selvevalueringer, institusjonsbesøk, og spørreundersøkelser og registerdata er jo noe vi bruker ganske mye egentlig, da. Altså, eller som et supplement da, til alt det andre vi har, kan du si. Og så lager vi analyserapporter basert på blant annet spørreundersøkelser og registerdata, og den jeg skal fortelle nå er jo en av de 3
analyserapporten, det den første da, som blir publisert, de andre kommer snart. Og i høst, cirka oktober, så lanserer vi sluttrapporten, altså komiteens sluttrapport for evalueringen. Og så litt om spørreundersøkelsene. Vi gjennomførte en blant frafalte lektorstudenter. Det det begrepet vi stort sett bruker, frafalte. Og med det så mener vi jo frafall fra lektorutdanninga, og ikke frafall fra høyere utdanning som ofte brukes i andre sammenhenger. Aktive lektorstudenter og dem som har fullført. Også mot skoleledere hadde vi en undersøkelse, og mot undervisere. Og det jo de tre første undersøkelsene jeg skal snakke om i dag. Og de treene har jo mange likheter, og de har på en måte til dels, kan vi si, eller de har jo egentlig samme datagrunnlag. Litt mer om spørreundersøkelsene. Vi gjennomførte dem for i vinteren 2021, så det begynner jo egentlig å bli en stund siden. Og populasjonen var kvart av opptakskullene i perioden 2013-2019, altså nesten 8000 personer totalt. Og siden vi da gjennomførte den vinteren 21, og siste opptakskull var 2019, så var det ingen førsteårsstudenter i populasjonen. Eller det kan være det hvis noen var forsinket, men veldig få. Og undersøkelsene dekker jo alle evalueringstemaene. Det vi kan gjøre med undersøkelsene er at vi kan sammenligne de tre gruppene, altså frafall til aktive fullførte, fordi vi har mange like spørsmål, eller enten helt like eller veldig, veldig nesten like spørsmål. Og vi kan sammenligne institusjoner og fagretninger. Og så er det sånn at spørreundersøkelser gir jo på en måte et, hva skal vi si, et slags forenklet bilde da, av oppfatningene til dem vi spør. Sånn at nyansering, da, det tenker vi dekkes av andre kilder. Fritekstfelt i skjemaen, vi har jo rimelig mange fritekstkommentarer, men også da institusjonens selvevalueringer og av alle de kvalitative intervjuene vi gjorde i forkant av spørreundersøkelsene, og underveis da i hele evalueringsprosessen. Så har vi brukt registerdata fra FS og DBH. Vi bruker registerdata primært for å se noen omfanget av fullføring, forsinkelse og frafall, men også når frafallet skjer, og hvem det som faller fra. Altså vi ser på kjennetegn ved dem som faller fra versus dem som enten har fullført eller fortsatt er aktiv. Mens det her spørsmålet om hvor de frafallte går hen, det dekkes av spørreundersøkelsen. Og så i tillegg bruker vi en del registerdata fra DBH for å si noe om søkninger til lektorutdanningen, for å beskrive lektorutdanningen litt. Så det egentlig det jeg starter med, søkninger. Det her diagrammet viser jo antall kvalifiserte søkere totalt for kvart av årene fra 2013 og fremover. Og 2022-tallet er jo ikke klart enda. Vi ser jo at det har vært en bra økning hele perioden, men utflating og litt nedgang de siste årene. Og det her er jo da kvalifiserte søkere totalt, og med totalt, så det egentlig betyr er jo både dem som har lektorutdanninger som første prioritet og annen prioritet og tredje prioritet, etc. Så alle prioritetene. Hvis vi da legger til en linje for bare dem som er kvalifisert og er første prioritetssøkere, så får vi det bildet her. Og det er jo da den lilla linja som er nederst, som er den med all, nei, ikke med all, men med bare første prioritetssøkere, med første prioritet, altså som har lektorutdanninger som første valg. Og den lilla linja, den måler vi opp mot høyre akse. Så det vil jo da være færre, langt færre som har lektorutdanninger som første prioritet enn alle søkere til lektorutdanning totalt. Det gir jo mening. Og de to kurvene, de følger jo hverandre egentlig veldig fint. Så vi har jo samme utviklinger på
de som har lektorutdanning som første prioritet. Økning over tid, men utflating og litt nedgang. Og så det også sånn at tilsvarende tall, akkurat de samme tallene for 2022, de jo ikke klar enda. Men utifra de søkertallene som har blitt publisert for 2022, så tenker jeg at trenden egentlig vil fortsette, det vil fortsette, nedgangen vil fortsette litt i 2022. Og så har vi, ser vi på andel av dem som tilbyr studieplass, som faktisk da møter til studiestart. Og den har jo vært sånn ganske stabil, men den går jo dessverre, vil jeg jo si, litt ned da, har en nedgående trend. Og så ser vi jo forresten også at det jo ganske store forskjeller mellom institusjonene på denne variabelen, at forskjellen jo fra litt under 40% oppmøte av dem som tilbys plass til 70%. Litt om karakternivået fra videregående skole. Blant de fremmøtte studentene. Karakterpoengen var i gjennomsnitt nesten 48 i fjor. Og det er jo da de rene karakterpoengene fra videregående skole. Og det har vært ganske stabilt da siden 2008, men en liten økning. Så det tallet der, det er jo veldig solide. Altså faglig skoleflinke elever som blir lektorstudenter. Og det er jo høyere da enn grunnskolelærer, barnehagelærerutdanning og ingeniør. Til dels ganske mye høyere faktisk, og så er det en del lavere enn andre lange profesjonsutdanninger som juss, odontologi og sibing for eksempel. Og så her er det ganske store forskjeller mellom institusjonene da, fra 41 til 49, altså så forskjellen er jo nesten en hel karakter på videregående skole. Og så viser vi utviklingen i opptak av nye lektorstudenter. Så den har jo økt sånn ganske jevnt da, frem til 2019. Fra cirka 400 til nesten 1400, men så har det gått litt ned etter 2019. Og som jeg nevnte i stad, vil jo sannsynligvis være en fortsatt nedgang nå i 2022. Og det her opptaket, hvis vi fordeler det på institusjon over tid, da får vi en litt mer komplisert graf, eller komplisert diagram. Men det er den samme tidslinja fra 2003 og fremmer. Og så er det institusjonene da, som vi ser med hver sine farger. Og så ser vi at det totale opptaket da, i 2019, det var jo da nesten 1400, som jeg sa i stad. Og den nest nederste er jo UiO. Den lilla, og de var jo veldig dominerende i starten, og så har de egentlig holdt seg sånn røffelig på samme størrelse i hele perioden, gått litt ned de siste årene, mens NTNU, som er den nederste, har jo hatt en veldig økning da, fra en ganske beskjeden start. Mens den tredje største her er jo Bergen, som også har hatt en bra økning. Så vi ser jo, for øvrig har jo både UiO og UiT, er vel kanskje de som har hatt størst nedgang i opptak av nye studenter de siste få årene. Og de tre nederste da, UiB, UiO, NTNU, de har jo gått over halvparten av alt opptaket av lektorstudenter. Og så skal vi se på opptakstall på noen forskjellige lærerutdanninger. Den nederste stipla linja er jo da lektor. Ganske stabil økning i antallet som blir tatt opp. Vi har egentlig sett i tallene før. Det lenger opp i diagrammet, da, så har vi grunnskolelærer opp til venstre, som er lyseblå. Den har hatt litt mer, hva skal vi si, litt mer sånn hakket utvikling, men det er atskillig flere som blir tatt opp til grunnskolelærerutdanningen enn lektor. Og den store nedgangen fra 2004 til 2005 skyldes innføring av strengere karakterkrav ved opptak.
og tilsvarende i 2016, altså nedgangen fra 2015 til 2016 for grunnskolelærer, skyldes jo enda strengere opptakskrav til grunnskolelærerutdanningen. Og de samme opptakskravene, som dere vet, gjaldt jo lektorutdanning, men der skjer vi ikke noe tilsvarende nedgang. Naturligvis fordi gjennomsnittskarakterene blant nye lektorstudenter er såpass mye høyere enn grunnskolelærer. Så ser vi også at grunnskolelærere på en måte kom tilbake da, på et høyere nivå etter at de gikk ned. Så det, sånn sett så er det jo bra for grunnskolelærerutdanningen. Den grønne, tror jeg, grønnaktige linja, PPU, den ligger også ganske mye høyere enn lektor. Og der ser vi en veldig nedgang da, fra 2018 og 2019, og altså den utviklingen til PPU tror vi at det skyldes innføring av masterkravet da, fra og med 2019, som medført stor økning i årene før i søkninga og opptaket, og så en stor nedgang. Så som vi ser, så er lektorutdanningen den minste utdanningen, selv om klart, PPU er jo ettårig, så, og lektor er jo femårig, så de lektorstudentene blir jo lengre i utdanningen sin, så sånn sett er jo lektor større. Kandidattall, naturligvis, øker jo kandidattallene over tida i takt med økning i antall nye studenter, og det ble uteksaminert 645 i fjor. Og så hadde jeg laget noe lignende institusjonsoppdelt figur på kandidater, men det er jo de samme som er si, store og små på kandidatproduksjon som på opptak. Og så er vi over på fullføring og frafall, endelig kanskje. Vi har, først viser vi på normert tid fullføring og frafall for kvart av opptakskullene fra 2008 til 2016. Det viser da andel av dem som startet på studiet. Og som vi ser da, den lyseblå linja som går oppover, viser jo fullføring i løpet av normert tid. Og den har jo gått egentlig ganske kraftig opp da, fra ca. 25% og opp mot 45% for 2016-kullet. Og så har det gått, frafallet har jo gått omtrent tilsvarende ned i samme periode, fra ca. 35 for de første kullene og til ca. 25 for de siste kullene. Så hovedtrendene er jo ganske klar her da. Og så, den figuren her viser jo da dem som har fullført og frafalt innen normert tid, men den viser ut dem som fortsatt studerer. Og derfor så går ut de to kurvene her opp i 100, så hvis vi ser på datapunktet for 2016, så er jo 45 og 25, det er jo ca. 70, og det vil jo si at ca. 30% studerer fortsatt på normert tid. Og hvis vi legger til fullføring av frafall på normert tid pluss ett år, ved hjelp av det vises av de stipla linjene, så får vi jo på en måte både enda høyere frafalltall og fullførtall. Så hvis vi starter med den mørkeblå øverste stipla linja, så ser vi at fullføring innen normert tid ligger jo noen prosentpoeng høyere enn fullføring på normert tid. Og det samme med frafall, og det er jo ikke så rart, fordi da studentene får jo ett år ekstra på seg til å enten slutte eller fullføre. Så da får vi en del høyere tall, så da blir fullføringen over 45% for det siste kullet som har holdt på i 6 år, da, 2015-kullet. Og frafallet går opp til nesten 35 for det siste kullet. Hvis vi da legger til enda et år, altså så at vi måler fullføring på 7 år og frafall på 7 år, så hopper jo tallene enda noen få prosentpoeng opp. Og etter
Ja, da øker fullføringsgraden til 51% da, for det siste kullet som har holdt på 7 år. Og det siste kullet som har holdt på 7 år, 2014-kullet, de har da, der er det sånn at litt under 10% av dem som startet, de studerer fortsatt. Så det er på en måte forsinkelse. Hvis vi trekker fra, og det er da på samme studieprogram, altså de som 10% studerer på fort, på samme studieprogram. Hvis vi trekker fra dem som har hoppet over på en annen lektorutdanning, for det er noen av dem, da finner vi at tallet på dem som fortsatt studerer på lektorutdanning etter 2 år, altså som er forsinket, kraftig forsinket kanskje, vi skal si, er da 6%. Og så skal vi gå over til å se på når slutter lektorstudentene. Er det tidlig eller sent? Og tidligere sent i, eller sent i studieløpet. Det figuren her viser semestervis frafall blant de fremmøtte. Totalt da, dette er totalen av alle opptakskullene 2008-2016. Og det første søyla, den til venstre, den viser at 24% de var ikke registrert i det andre semestret. Altså de gikk egentlig maks ett og et kvart semester. De gikk på studiet ett semester. Mens de to søylene til venstre, altså andre semester, der det står andre semester og tredje semester, det viser da samlet frafallsandelen, som, eller andelen av frafallet som skjer før andre studieår, rett og slett. Så det er da 55% som begynner på studiet, begynner på lektorutdanning, og som ikke er registrert høsten neste studieår. Så de var registrert bare ett studieår. Og hvis vi legger til fjerde og femte semester, så ser vi at, eller da de fire tallene der, det er 80%. Så 80% av dem som begynner, eller unnskyld, 80% av dem som slutter, de slutter før tredje studieår. Så det er jo det tidlige frafallet som er størst. For øvrig så ser vi at frafallet er jo mye større på sommeren, altså mellom studieårene, enn i studieåret. Det ser vi jo at det er en sånn annen kvar, det sånn, går opp og ned da. Tredje semester er større enn andre semester, femte større enn fjerde, etc. Og så er det jo et poeng da, at vi har jo hørt det fra flere kilder at det er en del etterslep i registreringen av frafall. Så at det egentlige tidlige frafallet er en god del høyere enn det vi kan måle. Akkurat hvor mye høyere, det kan ikke vi si noe om. Men vi kan i hvert fall si at godt over 80% er før tredje studieår, og godt over 55% er før, sluttet før andre studieår. Og så skal vi gå over til å si noe om det tidlige frafallet. Altså da ser vi på de, nå har jeg tatt, men nå ser vi bare egentlig på de to søylene som heter venstre. Frafall før andre studieår. Det viser det diagrammet her. Og det tidlige frafallet, årskull for årskull utover, det har sunket betraktelig da. Så de første årskullene i diagrammet her, de hadde sånn røffelig ja, 15-20% i tidlig frafall. Mens de siste årskullene vi kan måle, det er jo til og med 2020-årskullet, vi kan måle lenger når vi bare ser på det tidligste frafallet, de har jo frafall rundt 10%. 2020-søyla har fått en annen farge, fordi jeg tror kanskje det kan skyldes litt etterslep av det tidlige frafallet, så at det egentlig er litt høyere i 2020. Men uansett da, så trenden er jo klar, det tidlige frafallet har gått veldig ned. Og det er jo veldig bra, fordi en stor andel av frafallet skjer jo tidlig. Så det er jo egentlig et veldig godt tegn da for frafall og fullføring. Og så over på hvor det blir av dem som slutter. De fleste begynner å studere noe annet, 64% av dem vi spurt. Dette var jo da de frafalte studentene som fikk det spørsmålet, naturlig nok. Og omtrent 8% begynte på en annen lektorutdanning, og 18% begynte å jobbe.
Og I tillegg var det noen som oppgav at de fortsatt gikk på lektorutdanninga, eller at de var fullført den, men de ble aktivert vekk I spørreundersøkelsen, altså de på en måte ikke med videre. Og derfor går heller ikke de tallene her opp I 100. Og av dem som studerte videre, så var det litt over halvparten som fortsatte å studere på en bachelor eller master I realfag, samfunnsvitenskap eller humaniora. Og de folkene her, den her litt over halvparten av dem som begynte å studere videre, de har sannsynligvis da gått over til disiplinstudiene sine fra lektorutdanningen. Men akkurat det vet vi ikke helt da, men det en antagelse. Og så var det bare 11% av dem som begynte å studere noe annet, som fortsatt på en annen pedagogisk utdanning. Og av de 11% så begynte de fleste på grunnskolelærerutdanning. Da kan jeg også nevne da, at av dem som slutta på lektorutdanning uten å begynne på en annen lærerutdanning, så var det ganske mange av dem som vurderer å begynne på en lærerutdanning I fremtiden, for vi spurte også om det. Eller at de svarte positivt til at de ville ha jobb I skoleverket. Så det ikke nødvendigvis sånn at de som slutter på lektor uten å begynne på lærerutdanning tapt for skoleverket. Hva oppga de frafalte som viktige sluttårsaker? De respondentene ble stilt 22 påstander om mulige sluttårsaker, og så ble de bedt om å oppgi hvor betydningsfull de ulike påstandene var for at de slutta. For det første så må vi slå fast at det var veldig få av dem som opplevde det som negativt til slutt. Og samtidig så var det sånn at flertallet mente at det var noe ved lektorutdanningen som bidro til at de slutta. De mest betydningsfulle årsakene, det var de her. Jeg foretrakk en annen utdanning. Jeg mistet motivasjon, interessen for studiet. Den praktiske organiseringen av studiet var for dårlig. Jeg følte svak tilhørighet til lektorutdanningen. Jeg fant ut underveis at jeg ikke ville bli lærer. Og de påstandene kan jo sies å handle om både forhold utenfor og ved utdanninga. Det litt blanding her. Samt om det fremtidige læreryrket da, som det siste påstanden handler om. Og så det jo sånn at veldig mange tillar jo mange av de påstandene her stor betydning. Og det jo... Det jo ikke så unaturlig at man har flere ulike grunner til å avslutte et studium. Jeg kan også nevne at blant de påstandene som færrest oppga som mest betydningsfull, det var studiefagene var vanskelige. Det var det 17% som sa. Og det 20% oppga fagdidaktikken var ikke tilpasset yrkeslivets behov. Vi har forresten undersøkt om dem som slutter på lektorutdanningen og begynte å jobbe, svart forskjellig fra dem som slutta og begynte å studere videre, men det egentlig veldig få tilfeller av noe særlig forskjell av det. Og som sagt, da, nå har vi vist de konkrete årsakene, de frafalte studentene oppga som viktige for å slutte, og det kunne vi ikke spørre de aktive eller fullførte studentene om, det ville gitt mening. Så nå skal vi gå over til å se litt mer om årsakene til at noen slutter, og andre ikke gjør det. Og da ser vi på kjennetegn ved dem som slutter. Vi har da gjort en regresjonsanalyse, der vi trekker inn både bakgrunnsvariabler som kjønn, alder, etc., og ser på svarene I spørreundersøkelsene. Så det vi så, kan vi si innledningsvis, eller ved hjelp av bakgrunnsvariabler, det jo at menn mer tilbøyelige til slutt enn kvinner. Og jo dårligere karakterer man har fra videregående opplæring, jo mer sannsynlig det at man slutter på studiet. Det viser de deskriptive dataene. Men når vi gjør regresjonsanalyser, så på en måte da forsvinner sammenhengene mellom frafall og bakgrunnsvariabler. Da det andre ting som telle mye mer. Og de andre faktorene, det da for eksempel at dem som syns studiefagene var vanskelig, for det spurte vi om, de mindre tilbøyelige til å slutte. Det overrasket meg litt, men faktisk det sånn. Og det har jo kanskje et sammenheng med at mange fortsetter
i disiplinstudiene sine. Videre så det sånn at de som fornøyd med eksamensresultatene sine, de mindre tilbøyelige til å slutte. Mens sannsynligheten for frafall lavere blant dem som tilla følgende startårsaker stor betydning. Min interesse for studiefagene. Jeg ønsket å jobbe med ungdom. Jeg ønsket ikke en typisk kontorjobb. Og det jo kanskje egentlig ikke så rart, fordi hvis man har en veldig interesse for studiefagene, så kanskje, da vil man kanskje fortsette, selv om vi vet at en del forsvinner over til disiplinstudier. Kanskje, men også da at man ønsker å jobbe med ungdom og ikke ønsker en typisk kontorjobb, det øker da sannsynligheten for at man ikke faller fra. Og så er det jo sånn, ja, så jeg vil jo egentlig si at for mange av de frafalte, så er det vel neppe sånn at det er de negative opplevelsene med studiefagene som gjør at de slutter. Det er kanskje snarere tvertom når det gjelder dem. Men så er, samtidig så er det jo, det er veldig stor variasjon i sluttårsaker, og det er veldig stor variasjon i opplevelser underveis, da, både blant de frafalte og naturligvis blant de andre studentene. Så det er et veldig bredt sammensatt bilde av hvorfor folk slutter utdanningen sin. Det er jo viktig å få frem. Men nå har jeg jo trukket frem noen av de faktorene som vi ser har signifikant betydning. Og så har vi også samlet inn da, fra universitet og høyskoler, fått en oversikt over de tiltakene mot frafall som gjøres. Og da er det jo sånn at det jobbes jo mye med det her med frafallsproblematikken, og da spesielt i første studieår. Selv om det er en god del tiltak for å på en måte avhjelpe for eksempel forsinkelse senere ute i studieløpet også, men de fleste tiltakene er i første studieår. Og det gir jo mening, for det er jo der det klart største frafallet er. Det mest omtalte tiltaket fra institusjonene er jo ulike mentorordninger. Det kan da enten være mer erfarne studenter som er mentor for ferske, eller det kan være faglige ansatte, eller også praksislærere. Og det er også veldig mange, altså det legges til rette for veldig mange arrangement, seminarer, samlinger, et cetera, for studentene. Og kan også nevne det her med lokale, fysiske rom. Det virker som mange både har og planlegger det. Så det, ja, og da begynner vi egentlig å nærme oss slutten her da. Så da tenker jeg bare å si da, det sa kanskje også Inge-Lise innledningsvis, rapporten blir publisert på mandag, men dere har kanskje fått den allerede, og så er det bare å, hvis noen ønsker å ta kontakt med meg ettertid, så kan dere sende en e-post eller for så vidt ring. Så da sier jeg takk for meg. Tusen takk til deg, Pål. Da setter jeg over til Jonas Bakken fra Universitetet i Oslo. Der, vi har lead. Vi har PowerPoint. Da har vi alt vi trenger. Nydelig. Takk for invitasjonen og takk for presentasjonen til Pål. Og generelt takk for denne rapporten, som jeg synes var veldig opplysende og liksom åpen for mange mulige forklaringer. Og vi prøver å utforske dette feltet fra mange perspektiver. Jeg skal kommentere noe av det som er i rapporten, og så skal jeg legge til et eget perspektiv på frafall i tillegg, som kanskje også kan supplere og nyansere litt det som Pål har snakket om. Dere har sendt meg noen sånne spørsmål som de ønsker at jeg kunne kommentere i dette innlegget. Blant annet er resultaten gjenkjennelig for UiO som institusjon. Dette hovedinntrykket er at konklusjonen i denne rapporten stemmer godt overens med den egne programevalueringen som UiO har gjort av vårt eget lektorprogram det siste året.
En ting som jeg merket meg, det var denne setningen her fra rapporten til NOKUT, altså påstandene. Jeg ble tidlig inkludert I et faglig fellesskap med andre lektorstudenter, og jeg ble tidlig inkludert I et sosialt fellesskap med andre lektorstudenter, og ingen signifikant sammenheng med frafall. Og det som berører noe som har vært liksom, en litt sånn frustrasjon da, på en måte, I vårt arbeid med frafallproblematikken, og det jo at veldig mange av de tiltakene vi har forsøkt å sette inn mot frafall, med veiledning, med faglig tilbud, sosiale arrangementer, mentorordninger og så videre, de blir I liten grad benyttet av den studentgruppen som står I fare for å falle fra. De blir benyttet, men det blir på en måte benyttet av de som vi regner med hadde fullført og fortsatt uansett. Så det som en gruppe studenter som vanskelig å nå da, å fange opp med de tiltakene som på en måte mulig å sette inn. Så på en måte kanskje litt trist at liksom, mange av de tiltakene vi tenker skal hjelpe mot frafall kanskje ikke treffer egentlig den målgruppa. Men samtidig så har jo disse tiltakene en stor verdi for de som fortsetter. Altså de skaper en bedre studiehverdag for de som faktisk fortsetter studiet, og det tenker jeg en sånn viktig lærdom da. Vi bør ikke stirre oss blind på de som faller fra og står I fare for å falle fra, sånn at vi liksom gjør alt mulig for de, og at du glemmer den, det flertallet som faktisk fortsetter gjennom studiene I alle 5 år. Så alle disse faglige sosiale arrangementene, tilbudene, veiledningen og mentorordningen, det veldig verdsatt av de som fortsetter, selv om det kanskje ikke lykkes I å hindre alle fra å falle fra. Så jeg tenker man kan kanskje se egentlig på mange av disse tiltakene, egentlig ikke som tiltak mot frafall, men tiltak for å bedre studiekvaliteten for alle studenter. For de skal jo gå der I 5 år, de skal jo håpe at de har det. De skal ha det over deg til de 5 årene de går der. Det ikke bare mål å få det igjennom, men at de skal ha en meningsfull studieliv I 5 år. Jeg fikk også spørsmål fra NOKUT om hvordan kan vi bruke denne rapporten. Og det en sånn... på en måte litt vanskelig å bruke en del av resultatene, fordi mange av de, som jeg også påtrakk for, mange av de viktige faktorene som påvirker frafall og gjennomføring ligger jo utenom selve programmet, altså at karakteren fra videregående, motivasjon for valg av studie, så ting som ligger forut for de søker, det på en måte ikke noe vi kan gjøre noe med, altså vi får de søkerne vi får. Men det tiltak som vi erfarer har hatt en viss betydning, det delvis også kanskje rettet inn mot det, da. Altså at det viktig å gi god informasjon om studiet, ha en tydelig forventningsavklaring både før og tidlig I studieløpet, så studentene vet hva de går til, siden motivasjon og sånt for valg av studium har en betydning for gjennomføring, og at det tydelig informasjon på nettsider og åpen dag og informasjonsmøter og så videre, at du tydelig forklarer hva dette for studium, sånn at søkerne kan ta et kvalifisert valg. Da. Så at du på en måte kan veilede litt hvem som søker lektorprogram, kontra for eksempel en grunnskolelærerutdanning. Og Paul trakk jo også frem altså de som var på en måte misfornøyd med resultatene sine fra studieemner I programmet. De har også kanskje en tendens til å falle fra de som får svake resultater, eller ikke de resultatene de hadde ønsket seg. Og det noe vi har forsøkt å satse strategisk på, da, ved blant annet en liksom forsterket veiledning og tilrettelagte studieløp for studenter som får svake resultater, særlig tidlig I studiet. At lektorprogramadministrasjonen har bygd opp en ganske god kriterieliste over noen kjennetegn på en student som I ferd med å slutte. Hvis karakteren svake, hvis antall avlagte studiepoeng lavt, de har en tendens til å være på vei ut. Og de blir aktivt oppsøkt, og tilbudt veiledning, oppfølging etter et lagt studieløp, sånn at de kan komme på skinner igjen. Og det har fungert for en del. Ikke for alle, men for en del studenter så har det vært har de kommet seg liksom I gjeng igjen, og de har kommet inn I studiet, resultatene blir bedre, og de klarer å fullføre. Så det kanskje noe av det viktigste direkte, konkrete tiltaket mot frafall.
Det jeg skal gå inn på nå, det handler måtte også om å tenke på hva det egentlig for en slags type utdanning lektorprogrammene For i NOKUT-rapporten så sammenlignes jo gjennomføring og frafall i lektorutdanning med andre lærerutdanninger, med PPU, grunnskolelærerutdanning og så videre. Men lektorutdanning jo en sånn særegen type lærerutdanning. Den skiller seg fra det andre ved at den jo i all hovedsak en disiplinfaglig utdanning. 80% av studiet i henhold til forskriften skal jo være disiplinfaglige emner, som jo også i hovedsak inngår i andre studieprogrammer, i bachelor- og masterløp, i språkfag, realfag, historie, samfunnsfag og så videre. Så jeg har tenkt at i stedet for liksom bare å sammenligne lektorprogram med andre lærerutdanninger, som jo kan på en måte bygges opp og skreddersys direkte for, liksom, for forskriften og for det formålet, så kan vi også få fram noen styrker og utfordringer ved lektorprogrammene hvis vi sammenligner da med de programmene som inneholder samme emne. For 80% av da, jeg norsk, underviser i norsk etikk, og de studentene jeg har jo tatt store deler av sin utdanning med emner i nordisk språk og litteratur. Akkurat det samme emne som inngår i bachelor og master i nordisk litteratur. Så hvis man vil prøve å finne liksom, hva liksom, hva det ved selve lektorutdanningen som særpreget, så kanskje vi kan også da sammenligne det med de som faktisk inneholder helt konkret de samme studieemnene. Da kan vi kanskje få tak i noe ved det programmet som sådan. Så jeg bare tok en og gjort en sånn også lite søk i registerdata og sammenlignet da, liksom, frafallet i våre studieretninger i lektorprogrammet opp mot frafall i tilsvarende rene disiplinfaglige utdanninger på bachelor-nivå. Så jeg sammenlignet 2018-kullet, frafallet fra språkfag i lektorprogrammet kontra frafall i språkfag i bachelor-programmer. Og frafallet i språkfagene i lektorprogrammet da, etter 6 semestre ligger mellom 20-50% avhengig av fagene. Eller altså hvilket språkfag du tar. Tilsvarende da, i bachelorprogrammene i akkurat de samme språkfagene som inneholder akkurat de samme emnene, så ligger frafall mellom 50-65%. Tilsvarende realfaglig studielet i lektorprogrammet har ca. 30% frafall etter 6 semestre. Realfaglig bachelorprogrammer som inneholder de tilsvarende fagene har frafall mellom 35-40%. Frafall fra studieretning kultur- og samfunnsfag etter 6 semestre i lektorprogrammet ligger rundt 20%. Bachelorprogrammene i tilsvarende fag ligger mellom 40-50%. Så sammenligner man på en måte opp mot rene disiplinfagstudier på bachelornivå, så har lektorprogrammet betraktelig lavere frafall med akkurat de samme emnene som inngår. Og når vi ser det i det lyset der, så synes jeg kanskje noen av de årsaksforklaringene og tiltakene som liksom har blitt rettet mot frafall, kanskje ikke helt treffer. For eksempel så hadde jo denne pressemelding fra Solberg-regjeringen i 2019, antyder jo at frafall skyldes undervisningskvalitet, at foreleserne ikke gode nok. Totalt nesten 100 000 søkere på tilbud om en studieplass denne høsten, men 1 av 3 studenter fullfører ikke studiene i løpet av 8 år, viser tall fra SSB. Nytt krav fra kunnskapsdepartementet skal nå gjøre undervisningen til studenter bedre, altså krav om større pedagogisk kompetanse hos forelesere. Men hvis vi liksom bare ser på noen av disse tallene, altså når frafallet kan på akkurat samme emne i ulike studieprogrammer kan være sånn 20-30% forskjellig, så det jo ikke det emnet og den enkelte foreleseren som årsaken til det frafallet. Så jeg tenker at den forklaringen, den tror jeg ikke på som en sånn som hovedforklaring til frafall. Selvfølgelig finnes det dårlig undervisning, men frafallet jo forskjellig etter hvilket program emnet inngår i. Og en sånn forklaring som kom i den første rapporten fra NOKUT i denne prosessen, det handler jo noe om
plasseringen av profesjonsfag, for eksempel. Da, det en del utdanningssteder som har konsentrasjon av profesjonsfag sent i studiene. Våre studier kan tyde på at disse lærestedene har høyest frafall, og at det kan bidra til frafall, altså at profesjonsfaget kommer sent. Nå virker det som noen av resultatene som, i den rapporten som nå kom i dag, at denne faglig sosiale tilhørigheten i liten grad kan direkte forklare frafall. Og konkret at hvor plasseringen av profesjonsfaget er, for eksempel UiO flyttet profesjonsfaget fra første til andre studieår i 2014, og frafallet gikk ned. Altså det kommer mange sånne årsaksforklaringer som kanskje ikke forklarer så mye, da, i hvert fall ikke alt. Og det har fått meg liksom til å tenke på frafall på en litt sånn annen måte. Altså, det rett og slett noe med hele kvalitetsreformen? For det jeg synes jeg ser i disse tallene, og liksom i møte med studenter og sånn, at sånn som høyere utdanning er lagt opp i Norge nå, er det egentlig i tråd med det studenter trenger og det studenter ønsker? Jeg var en av de siste som måtte tok utdanning før kvalitetsreformen. På slutten av 90-tallet, var ferdig i 2003, samme år som kvalitetsreformen begynte. Før det så var det jo en sånn mange enkeltbiter. Det var grunnfag, det var mellomfagstillegg, semester, emner, sånn enheter på et halvt ett år, som man ble satt sammen på ulike måter. Etter reformen så har vi fått lange studieprogrammer med sånn sammenhengende løp på 2, 3, 5 år, kanskje i noen tilfeller, enda lenger. Men når vi ser på liksom, hva er det studenter søker seg til, så tok jeg bare så tallene fra samordnet opptak i fjor. I spansk, ved Universitetet i Oslo. Spansk kan man studere på 3 måter. Man kan ta det som en del av lektorprogrammet i fremmedspråk, man kan ta det en bachelor i spansk, eller man kan ta et årsstudium i spansk. Og hvis vi ser på da førstevalgsøkere, 26 førstevalgsøkere til lektor i fremmedspråk, 38 til bachelor i spansk, og 89 til årsstudium i spansk. Og hvis vi ser på karaktergrenser for å komme inn, alle søkere kommer inn på lektor i fremmedspråk, alle kommer inn på bachelor i spansk. Karaktergrensen på årsstudium i spansk var skyhøy, 56,7 skolepoeng. Og da kan man i hvert fall spekulere på, okay, de som da ikke kom inn på et årsstudium som de ville, de kan jo gå rett inn på en bachelorutdanning i spansk. Og så kan de ta akkurat de samme emnene som de tar i årsstudium i spansk, og så kan de slutte. Og så registreres det som frafall. Det er også noe som Matematisk naturvitenskapelig fakultet ved UiO har også forsøkt å sette lys på. De har en spørreundersøkelse blant nye bachelorstudenter hvert år. Ved studiestart i fjor så oppga 30% av de nye bachelorstudentene i realfag at de ikke hadde noen plan om å fullføre det programmet. Altså de begynner på det for å få tilgang til emnene. De vil ha noen emner, de vil kanskje ha en årsenhet, men for å få tilgang til det så må de få opptak til et bachelorprogram, som de egentlig ikke ønsker seg. Og vi ser også tilsvarende fra tall fra, som Paul nevnte i stad, altså mange av disse frafalte lektorstudentene bytter til en disiplin, faglig utdanning underveis. Så, det jeg synes jeg ser, det er studenter som prøver seg fram, studenter som angrer, studenter som bytter, som bygger opp en utdanning av komponenter og setter sammen en utdanning som passer dem. Og kanskje er ikke alle 19-åringer klare for å binde seg til et 5-årig studium og en hel yrkeskarriere midt i russetiden. Altså, du tar liksom et valg for livet som skal binde deg i 5 år, og så egentlig resten av yrkeskarrieren. Og jeg tenker det må være lov å angre seg, det må være lov å bytte, uten at det ses på en måte som en svakhet ved hverken studenten eller den som tilbyr studiet. Og bare se på meg selv som eksempel, som da studerte før disse liksom, lange studieprogrammenes tid, altså før kvalitetsreformen. Hvis jeg skulle gjennomført den utdanningen jeg har, så hadde jeg blitt registrert med 3 frafall. Jeg hadde vært en trippel frafallstudent, og i statistikken hadde jeg vært en totalt mislykket kandidat.
Jeg begynte på en 4-årig allmennlærerutdanning, og den var helt fin, det var ikke noe problem med den. Men etter 3 år så synes jeg, nei, nå begynte jeg for nok. Nå har jeg gjort det lenge nok. Så at det fantes en 1-årig informatikkutdanning på distriktshøyskolen, søkte på den, og fikk lov til å innpasse den som et 4-årig allmennlærerutdanning etterpå. Men så tenkte jeg at informatikk, det var litt kjedelig i lengden. Så jeg hoppet opp og ta hovedfag nordisk på UiO. Så etter hvert så fikk jeg nok av diktanalyse igjen, så hoppet jeg inn på nok til informatikkstudien på UiO, der jeg tok et emne. Så det ene egentlig folkelig utdanningen jeg fullførte, det var et hovedfag nordisk. Ellers er alle mine utdanninger avbrutte da. Men det var greit i den gamle modellen. Nå hadde det vært liksom, 3 påbegynte bachelor som jeg hadde avbrutt. Men jeg tenker liksom, det er ikke egentlig noe feil med meg eller min utdanning. Så jeg tenker, er frafall dette ordet? Paul var jo så innom det, når han sier at frafall betyr jo ikke at du slutter høyere utdanning, men at du liksom slutter i programmet. Og det, det siste spørsmålet jeg ble bedt av NOKUT om å kommentere, det er, altså, hva er et akseptabelt frafall? Altså, hvor mye kan vi liksom akseptere frafall? Jeg tenker, det er en del frafall som det er vanskelig å gjøre noe med, som vi kanskje ikke skal gjøre med, og så studenter som ikke vil bli lærere likevel, de kommer ut i praksis og oppdager at dette var ikke det jeg trodde, dette er ikke et yrke for meg. Da må det være helt fair å slutte, vi skal ikke måtte, binde de fast til et yrkesliv, et yrke de ikke vil ha. Det som også er en av de store frafallsgruppene, det er også studenter som ikke hadde lektorutdanning som første valg, men det var det de kom inn på, og senere så kom de inn på noe annet det de egentlig ville. De er også vanskelig å måtte hindre med frafall. Og så er det studenter som har fått jobb. Så hva er liksom et akseptabelt frafall? Det er vanskelig å sette noe tall på det, men mine kolleger på Matematisk Naturvitenskapelig Fakultet skrev et innlegg i Krono for et par år siden om frafall på bachelorutdanningene på MatNat, som jo sier at de problematiserer også som ordet frafall og måten frafall måles på, og sier at basert på dagens målemetode for frafall, vil derfor en gjennomføringsgrad på rundt 50% måtte anses å være god, og at det vil være tilnærmet umulig å oppnå en gjennomføringsgrad på over 60% slik frafall måles i dag. Så kanskje det er en slags rettesnor, 60% gjennomføring, gitt at studenter måtte bindes til lange studieløp, som kanskje ikke passer dem, og som de måtte ha lyst til å kombinere med noe annet eller bytte, så er kanskje 60% gjennomføring et helt ok tall. Takk. Tusen takk til deg, Jonas Høise.